Tomrom under isen. Gummia i kroppen. En luftboble i blodet reiser opp strømmen. Så vakkert at det finnes et ord for tomrommet mellom laget av is og vann. Kilden langt nede ljomer i mørket. Lengte etter tetthet. Det motsatte av pusterom. På knærne må jeg tilbake, krabler luftløst etter havbunnen, over skjærene, de sunkne byene. Langs den varme strømmen, jeg fryser ikke. Skreien møter meg. Jeg er kommet til gyteplassen. Lyset knekk gjennom bølgene, jeg tror det stormer. Blod er blod. Om kroppen bærer spor av opprinnelse på innsida. Det er kvensk å tro at man ikke er kvensk. Mitt navn er Spore i jorda, og eksisterer uten lyd. 10 ganger har jeg øvd meg på å uttale det ordet, med rullende tunge og mjuke leppe. 10 ganger har vin svelgt de harde konsonantene, de djupe vokalene. Toyesa ayesa. Salvon Jokki Vinetta, Nin Keveasti, Senose Ulus, Reisin Jokki Aku Jumala. Alko Jokki Jussa Kivikon Heti Viranalla. Ja olen Nin Kevea. Ja sama on venet olema aina tenet tata, matalissa vesissa. Olema tuha tehu tahan. Det som jeg gjør, på en måte, snakker for seg selv. Det, selv om jeg har lært gjennom utdanningen at forfatterens kontekst er viktig for verket, så jeg er fremdeles veldig glad i at verket i seg selv kan få lov til å si noe. Og
uten å være for pretensiøs, så vil vel det å skulle skjære av noen greiner og snu opp ned på en busk være ganske direkte metafor for alle slags kreative prosesser. Men det er veldig spennende å få lov til å prøve å kjenne på det på en annen måte. Og se på det som noe fysisk som man kan ta i, som man kan forandre på så lett. Det er kanskje noe å ta med seg inn i en skriveprosess. Hvem jeg er vel det jeg gjør, som og der jeg kommer ifra. Jeg kan være både kvensk og skjev, og student og forfatter, og barn og søsken. Det er vel relasjonelt hvem man er. Det blir vel en sammenkobling av forskjellige identiteter.